denne videoen kommer til å bli på norsk, som dere sikkert har merket. Siste gang jeg laget en norsk video fikk jeg en veldig bra tilbakemelding på det, så det synes jeg var veldig artig. Faktisk visste jeg ikke hva jeg skulle gjøre på denne her, som regel så vet jeg liksom hva jeg skal gjøre når jeg lager videoer. Denne gangen så var det sånn, jeg må lage video. Men om hva? Så da tenkte jeg at jeg kunne bare lage en slags vlog-oppdatering igjen, hvis det er noe, hvis ikke folk synes det er veldig kjedelig, hvis ikke har noen for å komme noen tips til meg, hva jeg kan gjøre, fordi akkurat nå så var jeg helt, helt tom, men jeg tenkte jeg kunne måtte kun kombinere det med å snakke norsk igjen. I dag er det 15. mai, så det vil si at det er 17. mai, Norges nasjonaldag, om to dager. Jeg kommer sikkert ikke til posten her den 15. Og det er jo en veldig stor dag i Norge, hvor vi feirer går i tog og sånn. Så det føles rart å si at det er en stor dag i Norge på norsk. Jeg har faktisk laget en video fra det i fjor, så det blir veldig artig. Og i år så er det faktisk 200 år siden Norge ble gitt fra Danmark til Sverige og ble mer selvstendig. Så det kommer til å være en ekstra feiring da, eller det er faktisk 200 år siden Norge fikk sin egen grunnlov. Ellers, hva som har skjedd? Jo, på mandagen i uka her hadde jeg eksamen i pedagogikk, siden jeg er jo lærerstudent, og jeg hadde jo sånn cirka ikke lest nå, så om det går dårlig, så er jo det min egen feil. Jeg tror jeg står, det tror jeg. Så for eksempel for en langsvarsoppgave, jeg skrev 1,5 side, og så er det 4 kortsvarsoppgaver, hvor jeg skrev kanskje 3/4 siden. Så jeg håper det blir nok. Jeg tror det er nok, men jeg tror det er bare sånn akkurat. Slenger jeg for meg det viktigste, så det er veldig greit. Egentlig så har vi jo resten av klassen skal ha praktisk matteeksamen. Men siden jeg ikke tok praksisen, faktisk ikke, den skal jeg ta i høst. Av veldig grunn av. Så tok jeg ikke den, og det er jo det er egentlig, selvfølgelig det er jo deilig å slippe det, men jeg må jo ta det igjen senere. Og da du lenger siden jeg har domstoffet på skolen, så på en måte så er egentlig det bare dumt. Så det er greit å bare være ferdig med det, men ja, sånn går det nå. Og så har jeg faktisk startet opp en liten mini-catering. Hvis dere har fått med meg, så er jeg veldig glad i å lage mat, og jeg holder veldig mye på å lage mat. Så har jeg laget en mini-catering som heter Vegankokken, og det er ikke noe jeg tjener noe på, liksom. Det er bare for hobby. Så jeg har en side, det er på norsk, det er på Facebook, som heter Vegankokken, rett og slett. Som dere kanskje, jeg kan link faktisk her også, som dere kan gå og se på hvis dere ikke vil. Jeg har fått mest bestillinger av folk jeg liksom kjenner og sånn. Jeg vil på en måte ikke annonsere så mye, fordi jeg vil jo ikke det skal bli for mye. Det er bare på hobbybasis, enda mer som skjedde. Jo, jeg har vært på to jobbintervju faktisk. Det ene var på Cielo, det er en sånn, de selger is og sjokolade og kaffe og litt sånn. Og det er en liten stund siden de har ikke ringt meg tilbake. Så det blir nok ikke noe jobb der. Men jeg var på Perseriet. Det er en vegetarisk restaurant. De selger litt sånn wraps og middager og sånn. Og der skal jeg faktisk prøve å jobbe et par timer neste uke. Så håper jeg får den jobben. Fordi jobben der jeg jobbet før, det var litt kjedelig jobb da. Men det var en grei jobb, men jeg får plutselig nesten ikke, ingen spør aldri om å jobbe lenger, så jeg har jo ikke noe penger. Og det trenger jeg jo, så da må jeg nesten få en jobb, og det er veldig vanskelig. Men jeg håper i hvert fall at det er liksom, ja, at det er en sjanse for at jeg får jobb der. Jeg får i hvert fall prøve jobb da, så da tenker jeg kanskje at det er en sjanse for at jeg får jobb der. Forrige helg så var jeg i Oslo på norsk vegetarfestival, egentlig veganfestival da, for at der skal jo være vegansk. Eller noen som hadde noen sånn oljegreier som hadde hatt noen sånn ansjos i et eller annet, jeg vet ikke hva det var for noe som skjedde. Men ja, jeg var der, og jeg var med en venninne, jeg skulle egentlig bare farte litt rundt. Men hun stod på stand for Norsk Vegetarforening, og de selger bøker. Kokebøker gjorde de, og så vervet folk til å være med da. Men så jeg bare hang med hun, men plutselig så ble det sånn at jeg stod og selger bøker. Fordi jeg kunne nesten mer om bøkene enn dem som stod og selger. Fordi jeg sånn som kjøper bøker, hvis dere ikke har hørt det før. Jeg sånn som kjøper kokebøker, og så bare lager jeg hver eneste rett i de kokebøkene. Folk tror ikke på meg når jeg sier det, men jeg gjør det. Men uansett da, så kunne jeg bare veldig mye om kokebøkene. Så jeg har vært med faktisk bare å selge kokebøkene, og det var skikkelig fin helg. Faktisk, det var kjempekoselig å møte folk. Jeg møtte faktisk en fyr som, han gikk barfot, og han sa at han hadde gått barfot i 3 år hele tiden. Til med når det var snø og sånt, så det var jo litt spesielt. Men ja. Ja, det var skikkelig artig. Det var faktisk, jeg kjenner det så bra, liksom sånn, og nedtur å komme hjem igjen, og bare
det var artig i Oslo, så ja. Det var et høydepunkt i hvert fall. Når jeg var på vei nedover, det skjedde to dumme. Jeg tok faktisk toget begge veien til Oslo. Det tar cirka, ja, hvis du tar direkte tog, så tar det cirka 6,5 timer da. Jeg tok på vei hjem, så tok det rundt 9 timer for at toget stoppet mot bytte og litt sånn. Men det som skjedde da, på toget hjem, så satte jeg i dag mat med meg. Og hun fikk en telefon, og jeg hørte hva hun snakket om, eller hva hun sa da. Og hun fikk en telefon om at den personen i familien hadde tatt selvmord. Så hun begynte jo liksom å skrike og være skikkelig lei seg. Hun ringte folk i familien sin og fortelle at det var onkelen henne som liksom, hadde tatt selvmord og var skikkelig lei seg. Og jeg satt der alene og liksom, hva skal du gjøre da? Det er jo litt sånn, ja, du vet ikke helt hva du skal gjøre. Og så en annen ting som var litt dumt, det var at når vi stoppet der på Røros, dere som har vært der vet sikkert at ja, det er for en butikk. På andre siden av veien, og for å komme seg dit, jeg gikk over togskinnene, og så var det et gjære der. Og selvfølgelig, du kan jo gå rundt gjæret for å gå lenger bort. Men jeg visste jo ikke hvor langt det var å gå rundt gjæret, så jeg bare, jeg klatrer over gjæret. Selvfølgelig, jeg hadde en ny bukse, første gang jeg brukte den, hang meg fast, revnet opp hele, ok, ikke hele baksiden, men revnet opp et såpass stort hull at du liksom, ja, bøyte oss så stort hull bak på låret og på rumpa. Heldigvis hadde jeg lang jakke da, så det visste ikke det da, men av noe så kan ikke jeg bruke de buksene mer, og det er så sykt kjipt, for det var ny, og sånn her skikkelig, ja, det er en bukse, ny buksetype som heter Pixie Push-Up, som de har på Kubus, som jeg liker veldig godt, sånn stretchy buksa, og den kan ikke jeg bruke mer, og det er skikkelig kjipt, ja. Jeg har noen sommerferie, og det kjenner min, hvis jeg ikke får en jobb, kommer det å bli så kjedelig sommerferie, det blir så kjedelig, og bare sitte inn i sånn, hvor mange måneder vi er? 1, 2, 3, 3,5 måneder. Ja, ok, 2, ja, 3 måneder. Det kjedde å være så kjedelig. Ja, angående baking. Jeg skal bake i morgen til 7. mai. Jeg skal bake en peanutkake, som jeg skal dekke og lage sånn norsk flagg oppå. Og så skal jeg lage en sånn rainbow cake, men det skal ikke være regnbue, det skal bare være rødt, hvitt og blått, siden det er det som er fargene til nasjonalfargene. Så det blir artig, kanskje. Dere som følger meg på Instagram, så kommer jeg sikkert å legge ut bildet der. Så hvis dere har lyst til å se, så ligger det sikkert her. Når jeg lager dem på 17. mai nå. Jeg hadde tydeligvis ganske mye å si, eller? Jeg trodde ikke jeg kom til å få lage en video, eller jeg kunne sikkert snakke veldig. Jeg er så pratesyk at jeg bare, den første gang, så bare prater. Og jeg kommer til å angre meg for at jeg lager så lang video, fordi jeg må jo tekste hele greia. Men, jep. Det var vel det. Ok, ha det bra. Takk for at du så på.